Halleisen! Velkommen til en ny episode med Dekanikeren. I dag skal vi lage en liten video ved at jeg installerer nytt grafikkort i PC-en. Fordi jeg hadde klipp fra det liggende på PC-en, og jeg har glemt at jeg hadde det. Og så har jeg også gjort noen modifikasjoner til hjelmen min, som jeg hadde lyst til å vise. Det har jo vært litt... jeg har fått noen beskjed om at den kameraposisjonen som jeg hadde, den var litt sånn... ikke helt etter ønske. Folk ønsker å se litt mer sykkel og sånne ting, og det skjønner jeg jævla godt. For at når jeg ser på motorvloggene mine nå, så ser du bare liksom kun vei. Du ser nesten ikke at jeg sitter på en sykkel engang. Så jeg har gjort litt modifikasjoner til hjelmen, så det skal vi se på. Så da kan vi se på det foiste. Så, her er da min hjelm. MC-hjelm, altså. Jeg har fått, jeg klistret på noen Dekanikeren-klistermerker. Det er da bakpå, og det er på sidene. Det skal sies at klistermerker er ikke egentlig sånn super anbefalt å sette på hjelmer, fordi at det skal egentlig en ganske sånn spesiallim eller spesiallakk til som ikke skader plastikken på hjelmen. Så det vil si at klistermerker og sånn, spesielt hvis du tar over hele hjelmen, så kan det svekke plastikken i hjelmen og gjøre at den ikke er så trygg som den burde være. Så please, ikke lakk hjelmen din eller stickerbomb hele hjelmen din. Det gjelder jo for så vidt også disse her. Her er det feste jeg har filmet motorvlogg som er tidligere. These festes. Og her er det nye. Se hvor utrolig spiss denne hjelmen er. Den er veldig spiss i fronten. Så jeg fikk et tips igjen, Snickeren MC. Shout out. For noe som han kalte for... Hva kalte han for? Sugerud. Det var et nytt produkt som var kommet nå da, og det heter Kintsuglu. Yes. Altså Kintsuglu for lim. Og det er en slags paste da, en slags sånn masse, så du bare tar ut av en pakning, og så knar du det litt, og så bare legger du det da, former det etter hvor du vil ha det hen. Så jeg satte litt på den siden, og så limer da den litt grann frempå her av seg selv, langs med linjen, og så tok jeg da masse sånn på sidene. Så nå sitter det som bare juling. Så da får jeg endelig et sånt feste frempå hjelmen, sånn at du kan se sykkel litt bedre når jeg skal motorvlogge. Det eneste jeg mangler nå, det er et lite ledd. Jeg har tatt et sånt så langt ledd, sånn at jeg kan... For det kamera, det vil bli... Det er kanskje bare, med det originalfeste, så kanskje bare sette det sånn, for da vil kamera peke ganske langt ned. Jeg klarer ikke å vride langt nok den veien. Jeg kan ikke vride sånn. Vri sånn. Så da må jeg må sette i et ledd. Et ledd i tillegg. Så det kommer i posten. Kostet freaking 13 kroner med fri frakt. Fra Taiwan eller et eller annet sånt. Så det blir jo helt superkange! Nå er det sikkert litt annerledes lys, for at jeg måtte filme... Jeg glemte å filme en ting. Og det var vanskelig å åpne denne her samtidig som jeg holder kameraet. Ja. Inni der, så har jeg installert mikken min. Sånn ser den ut, ja. Den ser sånn ut. Og så har jeg da gjemt den da inni stoffet, sånn. Jeg kjørte en test på det, og det høres ganske ut som en ganske fin lyd når jeg har visiret igjen. Men nå har jeg bare testet dette her med å plugge den rett i PC-en da. Og så har jeg suttet her inne, jeg har ikke prøvd det ute. Problemet er det at det er bare en sånn mini-jack-kabel. Så jeg må få denne mic-adapteren før jeg kan teste det skikkelig, dessverre. Bop, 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 bop. Så. Over til PC. Jeg
har vi han. En pakke. Med. Det er ikke så lett å se her. Men det er et 980. Jeg fikk kort. Han har godt pakket inn. Der står det. GTX 980 Gaming 4G. Oh my god. Now we have to open it. Vi skal få det her kortet installert, så må vi nesten få opp PC-en da. Så det blir det neste. Nå har vi prøvd noen par streamer med det nye skjermkortet. Og det nye skjermkortet er superb. Very, very superb. Det funker i hvert fall dritbra. Det er jo mye bedre enn det gamle skjermkortet. Det gamle var et 740 et eller annet. GFX 740. Nå har jeg et 980. GFX, TX, GF, jeg vet ikke, jeg vet ingenting. Jeg vet ingenting om indre deler for datamaskin. Når jeg skulle ta ut det lille gamle drittkortet, så var det ingen eksterne strømkabler koblet til. Men det nye hadde jo tydeligvis to kontakter som skulle kobles til. I hvert fall to sånne stikkontakter, sånne, ja, dritt. Og så fant jeg bare to ledninger, dingle, inn i PC-en, som på en måte hadde akkurat samme formen og passet inn i det. Så jeg på en måte krysset fingrer og bein og tær og alt mulig, at ikke hele PC-en skulle sprenge når jeg slo den på igjen. Og det gjorde den ikke. Det virket helt supert. Det eneste jeg trengte var at jeg måtte kjøpe et par adapter fra DisplayPort til HDMI. Og nå funker det så supert! Og det er så bra! Så ja, det var det egentlig for i dag. Tusen takk for at dere har sett på. Husk, abonnere og like. Husk å kommentere hvis du... Husk å kommentere hvis du vil. Gjerne kommenter hvis du vil. Det hadde vært jæskla hyggelig. Så må jeg minne dere på internetsiden min, dekanikeren.no. Der kjører vi da gjør det selv forumet. Og alt mulig annet som er rosa og flott. Vær snill med jentene. Ha det!